og kun 3 poeng godt nok for de mørke blå. I jakten på det første seriegullet siden 1991, altså. I andre omgangene så har vel Viking skåret 25 mål mer eller noe sånt. Det en enorm stor forskjell her, da. Inn mot Salvesen, nå en god heading. Og det to av de som virkelig har bidratt på å skape folkefest i Stavanger. Pettersson og Nilsen Tangen. Åh, det en deilig vending av Nilsen Tangen. Inn i boksen. Må jo prøve der. Vendingen. Se der hvordan han drar av Kasper Pedersen. Prøver det med slags kunstgresse. Ingen fare. Var beskjed. Bare hoppe videre. Her kommer Stabæk. Sett en stopper for hoppinga. Geelmuyden, og det en bra driv. Og det et ordentlig skudd, men det et skudd som går utenfor. Setter Pettersson under press. Litt ubekvem til tider med ballen. Det her bomber Langås. Oysa går tøft inn, men det Bakenga som stikker med ballen. Bakenga inn i boksen, og så blir det avslutning. Vetti spiller videre. Og Patrik får skuddet blokkert. Tripic til Solbakken. Kommer det bakfra, der Salvesen! Og det en kjempemulighet for Viking, og det rett det. Sekunder igjen nå, før det blåser av fra pause. Tripic prøver å bryte foran, det klarer han ikke. Da ser Havland på klokka, og han blåser av denne første gangen. Det 0-0 til pause, akkurat som på Nadru. Det vi så mye av i den første omgangen. Stabæk som legger seg lavt, når Viking har ballen. Solbakke sniker seg inn i 16 meter. Innlegget fra Patinama, bakre stolpe. Der Salvesen. Nå får han mange av de mulighetene der, så blir det goal til slutt. Ja, du vet. Får ikke noe frispark der, vet du. Får ikke noe frispark. Patronik som trikser litt. Få ideer på Viking akkurat nå. De to trenerne i samtale på sidelinja. Nilsen Tange. God vending, innfor en mål, der da, Herman Haugen, det en kjempemulighet for høyre bekken. Oysa, Bakenga klarer å vinne den ballen også fra Brekalo, Bakenga prøver seg. Aha, det et frekt forsøk, det et riktig forsøk også, det ikke mange gode passingsalternativer der. Viking sterkere enn alle andre lag i Eliteserien, den siste halvtimen av kampene. Vi har bøtta inn mål. I denne fasen, Sande Svensson prøver seg. Du skal byttes litt. Hadde jo veldig god kamp mot Lillestrøm sist dag og siden. Så var det litt spørsmål om han skulle få lov til å starte her også. Kommer inn nå da med halvtimen igjen. Og Bjørshol med 4 mål denne sesongen. Tar også plass på banen. Åh, der da! Åh, smeller ordentlig inn i stolpen der, Langås. Det en kjempesjanse for Viking. Når han stusser den videre. Her. Vært på å spille dem fram til semifinale i køppet. Veldig god mot Stabæk, og ble til slutt hentet dem også. Skåret både mot KFM og Raufoss i køpprunden også her i Vinge.
Veldig spennende å se. Hva han kan få til. Lytter vel. Svensen. Solbakken får plass til å legge inn. Nå finner Salvesen. Ja, der da. D'Agostino får skutt. Skuddet går utenfor. Det blir et gult kort på Luka, gjør det det, og det betyr vel at han ute. Han blir utvist her, Jonathan Luka får den taklingen på D'Agostino, og da Stabæk-spillerne fryktelig irriterte her. I forkant jo på Nilsen Tangen taklingen her selvfølgelig, og jeg synes det et helt greit gult kort. Han har skåret et par mål på den banen her, faktisk, Fredrik Krokstad. Edvin Austbø inn for Nilsen Tangen. Det jo en meget spennende spiller. Rekalo ut mot Bjørshol igjen. Nytt innlegg langs gresset. D'Agostino, men for en redning da, Isak Pettersson. Når han holder den i fast grep. Sondre Svensen som går av, han løper av bak mål. Innlegget da, det der, og ballen, den ikke i mål. Sondre Langås, så det Brekalo. Så det Brekalo igjen, får den ballen vekk. Gjør Herman Geelmuyden. Nå det bare om å overleve for Stabæk her. Bjørshol inn i 16 meter. Innlegget stuper, og det skåring for Brekalo og Viking. På klokka! Viking-toget fortsetter! Spilt omtrent 180 minutter 0-0 mot Viking den sesongen. Da det ferdig på en hånd uten poeng i det hele tatt. Og det det Bjørshol, og det Brekalo, og det en heading på nærmeste stolpe. Men en karl her da, Bjørshol. Må hylle han litt ekstra også. Han har blitt en målpoengsmaskin den sesongen der. At Viking må beholde sine viktigste brikker. Brekkan og Solbakken. Hvert snakk om dem begge. Klart mest av hvordan tabellsammensetningen blir. Geelmuyden ut for Kingen Jelasic. Og så da Nikolai Næss. Det har ikke så mye å si hva de gjør. Denne kan